Dette er samisk husflid, og den samiske benevnelsen er duetji. Den samiske husfliden har utviklet seg fra praktiske bruksgjenstander til kunsthåndverk av høy verdi. Duetji er viktig både som næring og kulturytring i det samiske samfunnet. Duetji er blitt en livsstil for meg. Jeg er duetji, og duetji er meg. Jeg lever med duetji døgnet rundt, året rundt. Og det som om mine forfedre taler til meg gjennom produktene mine. Materialer til duetji som skinn, bein, horn, ull, trevirke og never blir hentet fra nærmiljøet. Grensene mellom duetji og kunst er flytende. Kunst er veldig viktig for alle folk, og spesielt for samene, som er et minoritetsfolk. Fordi majoriteten kan ikke ta fra oss sjela vår, kunsten vår. Den tradisjonelle kulturarven skal vi ta med oss inn i framtida og fornye den. Samisk uttrykk gjennom bilder er blant de eldste kunstformene i Skandinavia. Man har funnet helleristninger som er rundt 10 000 år gamle. Og mye av det som ble hugd inn i berg kan man se igjen i moderne kunst.